Jeg heter Henrik Ingebrigtsen, og jeg holder på å bygge hus. Og i planleggingsprosessen så kom jeg i kontakt med Velde, som da introduserte meg for noe som heter miljømasser. Som er masser som blir levert her, og blir vasket og bearbeidet. Og de leverer et nytt produkt som er mer miljøvennlig, og til mitt forbruk like bra som andre typer masser.